Velkommen til denne tekniske guiden om Vitamix. Vi Kelatos Informática, spesialister på teknisk reparasjon. Vi henter enheten din hjemme hos deg, utfører en gratis diagnose og sender deg et tilbud før vi reparerer. Ingen telefonsamtaler, ingen turer. Vi holder til i IKKE Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Praktisk, transparent og profesjonelt. Lenke i gjør-det-selv. I dag skal vi se på et vanlig problem som mange Vitamix-eiere opplever. Blenderen høres ut som om den har problemer. Dette kan være forårsaket av slitte eller skadede komponenter, spesielt clutch-systemet. Hvis du lar det stå ubehandlet, kan det føre til mer alvorlige skader og dyre reparasjoner. Det er derfor viktig å ta tak i dette problemet så snart som mulig. For denne reparasjonen trenger vi noen verktøy, en stjernes kroneruttrekker, en flates kroneruttrekker, et multimeter for å teste elektriske forbindelser, og selvfølgelig en ny clutch. La oss komme i gang med reparasjonen. Først må vi åpne Vitamix-enheten. Skroneru av de nødvendige skroneruene med stjernes kroneruttrekken, og vær forsiktig så du ikke skader plastdeler underveis. Når skroneruene er fjernet, bruk en flat skroneruttrekker for å forsiktig løfte av lokket. Nå som vi har tilgang til innsiden, ser vi etter clutch-komponenten. Den ligger vanligvis nær motoren, så vær oppmerksom på ledningene rundt den. Når du finner den, må du løsne skroneruene som holder den på plass og trekke den ut. Husk å merke ledningene så du vet hvor de skal tilbake. Det kan være litt motstand, så vær forsiktig så du ikke brekker noe. Hvis dette begynner å føles for komplisert, husk at vi hos Kelatos henter enheten din hjemme og sender den tilbake reparert. Når clutch-komponenten er fjernet, kan du sette inn den nye. Plasser den på plass, skroneru den fast med skroneruene, og koble ledningene tilbake som de var. Pass på at alt sitter godt fast, og at det ikke er noen løse ledninger som kan forårsake kortslutning. Nå er det på tide å sette sammen Vitamix-enheten igjen. Først, plasser lokket tilbake på enheten og skroneru det fast. Sørg for at alt sitter ordentlig og at det ikke er noen deler som stikker ut. Når du er ferdig med å sette sammen, kan du teste blenderen for å se om den fungerer som den skal. Slå den på litt etter normal drift. Hvis lyden er tilbake til det normale, har du gjort en god jobb. For å unngå at dette problemet dukker opp igjen, sørg for å rengjøre blenderen regelmessig og unngå å bruke den til harde ingredienser som kan skade clutch-systemet. Hvis du følger disse tipsene, vil Vitamix'en din fungere optimalt i lang tid. Hvis du ikke vil risikere skade enheten din, hos Kelatos henter vi den, reparerer den og leverer den hjem til deg overalt i Norge. Lenke i gjør-det-selv.